Nå skal vi omskrive dette komplekstallet fra normalform til polarform. For å kunne gjøre den, så bør vi først finne ut hva vinkelen er, og hva avstanden her er. La oss kalle vinkel for theta, og avstand her for r. Og hvis vi ser på den trekanten der, så ser vi at det er en likebeint rettvinkel trekant, og med kateterlengd lik 1, også kateterlengd her også lik 1. Så det er den 45-45-90 trekant. Så det er vinkel theta her, må da være lik pi fjerdedel. Og hva er avstand her? Det er samme som å regne ut lengde til hypotenusen i den rette vinkeltrekanten her. Så, da har vi alt vi trenger for å omskrive den til polarform. Hvis vi velger å regne ut den der, så får vi igjen 1 pluss i. Så det er bare ulike måter å skrive samme ting på. Så den komplekstallet der kan omskrives til ulike former.